Denne historien her, denne stammer ifra 60-tallet, da Jammerdalen enda var et godt sted å bo. En familie på fem bodde her da. En far, en mor, to sønner, og en østeuropeisk spekegris. Mora skulle lage i stand påskemiddag, og faren hadde bedt spesifikt om grandiosa med kjøttdeig og lauk. Ved en feiltagelse hadde mor i huset kjøpt grandiosa original, og ba til Gud om at dette skulle gå gjennom uprytet, uten at en far i huset skulle merke det ens. Da dagningen var omme, og middagen stod på bordet, ja, da kan du si at det klikker for gubben. Etter det sagnet sier, ja, da tok gubben av ferd tvert. Han fløy rett ut i skål! Det reiv han på seg en strisekk som faras hadde brukt, da han slo her kattunger og unga sto og såg på. Men nå var det ikke ugjelde kattunger som skulle slaktes. Nå var det slakta! Skrika, de var så øge, så en ottar på prestmin måtte skru opp for å få med seg kveldsnitt. Nei, for gubben han sparer ikke på kryttet denne kvelden. Han hjelte gående utover netta. Da postbudet kom morgenen etter, så han der han blod nedover treppa. Og postgubben fløy så fort som det var mulig å flyge mokasiner til 4990 fra Kjelsrud Nokko. Da omsider politiet kom seg inn i huset, var ikke akkurat noe gledelig siden. Kjæringa var død. Eldstesønn var død. Yngstesønn, han var død. I tillegg hadde spekegrisen fått tak i hembrenten opp gubben og drøkket seg kav for derve. Politiet prøvde å prate med grisen, men det var for sent. Klokka 10.34, norsk tid, da var grisen erklært steindød. Han skulle koke pølser til på marten, sammen etter. Politien tilkalte alle ressurser i distriktet. To dager senere, da sto samtlige tre menn klare til å jakte på denne brutale massakeren. Politiet lette og lette ut av hell. Det eneste som dukket opp, det var flere lik. Drapsvåpne, og det var det samme her gang. Det var en spekepølse kjøpt med fullpris hos kjøpmann Peder Gubbi. Politiet bestemte seg til slutt for å avbryte søket, da de hadde fått en beskjed om at det gikk en moped med trimpette oppi Osahoff. Da man så absolutt det som en viktigere prioritering. Efter dette har det ikke bodd vanlige folk i Jammerdalen. Før Nis.